den er så kan det være smart å lære seg det grundig helt fra start, og få vent seg til en ypperlig teknikk, og følge ball nøye med ditt blikk. Du må stå klar med din forhånd og bekken, møt ballen foran din kropp. Hvis hoften beveger seg slik som stå klar med det.